Hei og hva, folkens, kom til ny video av meg, Razzag. Med meg, Essie her. Helt riktig. I dag så reakt på Mowine sin helt nye låt som heter Mange som hun. Den låta har vært ute en stund, ok? Men det er en ny låt han har lagt ut. Den har vært ute i kanskje en måte nå. Men jeg har hørt den. Jeg tror ikke Essie har hørt den. Jeg har ikke hørt den. Så jeg likte låta her. Jeg vil bare vise den frem til Essie. Så veldig viktig video som kommer nå. Hei! 90% av dere som ser på videoen her er ikke subscriber. Så gå ned, subscribe. Gjør det, fucking bitches. Da starter 3, 2, 1. Det er ikke musikk rundt her, det sa du. Han har sånn unik stil som ingen andre i Norge har, ja. Det er det jeg liker. Jeg vet du har søk som alene kan ikke bæres. Men jeg har rippet på hjertet, ikke klærne. Rundt meg er bare politikk, ingen nære. Hver sjette måned nye mennesker som må fjernes. Jeg kan ikke samle på piss, er ingen blære. Jeg kan ikke samle på piss, er ikke noen blære. Hun kom inn som en full. Sa hun har ikke tid for noe tull. Sa jeg seriøs siden fødsel. Så jeg alltid klar for noe krydd. Jeg sa faen. Hun lykke visst fra før. Hun kom inn som en full supper. Jeg har møtt mange som hun før. Men det må gjentas hva jeg husker. Om du ikke har visst fra før. Hun kom inn som en full sap. Jeg har møtt mange som hun før. Men det må gjentas hva jeg husker. Om men bro, jeg likte sånn der liksom der plussringer og sånt. Bro, jeg liker plussring, man. Hver gang du er ute og kjører bil, plutselig ser du på peis på låta. Vi hører han plussringer i bakgrunnen, bare pss, pss, pss. Vi tenker hva faen driver han med, man. Men i hvert fall, jeg likte låta, bra, jeg likte også låta, men det er ikke noe du kunne hørt på. Det er ikke noe jeg kunne hørt på, ja. Jeg respekterer han som artist. Jeg vet, det er stilen hans. Det er noen sangene jeg liker av han, og noe jeg hører på han også. Ja. Som One Peep og sånn, jeg digger den, men det er sånn der, det er ikke den type, det er ikke noen du liker. Ja, min type sjanger. Jeg fucka med den, han hadde bars, han hadde melodien på plass, han hadde flowen på plass. Det er likt med Moen, han er helt unik, bror. Det er ikke mange i Norge som gjør det han gjør i rappen, skjønte du? Ja, det har jeg merket. Det er jeg liker med han. Han har laget sin egen vei i norsk hiphop, som jeg liker. Jeg er her for det. Jeg liker for prosjektet han sånn mental. En av mine favorittprosjekter i hele 2023, faktisk. Prosjekt ut. Jeg likte den, det er sånn der. Selvfølgelig, jeg klarte ikke å catche bars her og der, men det er noe der det er noe jeg ikke kunne ha hørt på, men jeg likte den. Men ja, folkens, om dere likte låta, om dere likte ikke, kommenter det nede. Kommenter om vi skal reakte på noen andre låter av Mowine. Og ja, ta vare. Piss. Jeg skiter da, Gaspro, jeg vet ikke hvorfor. Dedicare, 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 dedic